folkens, i dag så har vi oss en fyr der borte. Hvem er du? Hei. Nei, vi starter! Jeg heter Barfar Place, hvis du skjønte det. Ja, og jeg løper vekk. Nei, jeg fikk litt støff, jeg kjører brua, jeg. Du kjører brua? Jeg kjører brua. Jeg fikk en iron chestplate. Jeg synes det er brua, jeg. Hørte noen brua for tiden, eller? Hoi! Jeg må opp. Ok, jeg vet ikke hvor jeg er engang, men... Jeg kjørte brua, jeg. Ja, ok, jeg kommer. Jeg kjørte brua. Jeg trodde du sa det, fordi det var en brødbil som bare, da kommer ikke opp, var ikke måka. Ja, ok, jeg må opp her. Oi, unnskyld. Unnskyld deg. Ok, jeg må vekk herfra. Jeg vil ikke være oppe her, i en vei ned. Hvis jeg møter nå, så er jeg fucked. Oi, er det en fyr her, da? Hei du, har du sveid, eller? Han hadde ikke sveid, da kan vi kille den. Ok. Så jeg finner han, da. Fist fight to death. Er det noe som betyr? Oi, oh, yes, han ble tent på ham. Han hadde bue da, det er ikke så bra. Nei, vi ser, jeg må... Nei, jeg begynte å brenne, ha det! Nei, ikke dø! Hjelp! Nei! Åh, jeg så det dæva. Kan du så ståke meg, mens? Ja, jeg kan ståke deg. Jutta Kjern. Kos meg, nei. Hva? Jeg hørte ikke det. Nei, ingen hørte det. Det er skikkelig klein intro, nei da. Hva faen, det er fisk. Jeg har ikke Nemo. Nei, det var sånn stekt laks eller et eller annet sånt hos noen. Hvis du spiser Nemo, så får du achievement på Hive. Hva gjør man det? Finding Nemo. I dag lærte vi nye ting av... Ingen. Ja, ingen. Jeg kan ikke si navnet ditt, ok? Jeg som bor på andre siden av fjorden. Nei, ja. Fordi jeg bor på Vestin, og du bor på Vestin. Det er sant. Det er rett og slett enkelt og greit. Du har et poeng, da. Jeg må ta ferie og bare få komme. Men eller så må jeg gjennom Oslo, nei da. Var det Tønsberg du bodde i? Ja, nei, ja. Utenfor Tønsberg. Ja. Jeg går på skole der, ok? Jeg skal til Tønsberg neste helg. Nei, du skal ikke kødde. Kødder du meg? Nei, jeg trodde... Jeg har egentlig kamp, men så skal jeg noe annet enn her, så jeg får ikke spille kamp, sånn. Jeg tror du dør. Nei, sier du det? Oi, der kom det en til! Ja, ikke sant? Jeg kommer til å dø. Ok, det hjelper ikke. GG! GG. Ny game. Les finne en ny. Ok, det har forsvunnet hos meg igjen. Det er... Ja, det... Back to... Hub, sånn heter det. SGF 63. Nei, kødda. 62. Hæ? Hvor? Den er helt nederst på venstre side i midterste veggen. Jeg kan si meg ingenting. Den er inne i hjørnet til venstre. Ja, ok. I midtersten der, altså... Var det kaldt nå? 62. 62. Fuck! Rakt hun? Jeg tror ikke det. Nei. Damn you! Oi, jo. Er det her? Tror jeg kommer min riktig... Ja, jeg så det. Hei, morgen, god dag! Hei, ha det bra til deg. Mitt navn er Aralacho. Oh, wow. Så morsomt. La oss gå ståke han på Nordic Screens, nei da. Jeg har ikke vært på kontoret enda. Ikke heller. Jeg har ikke tatt meg tid, jeg bare, nei, jeg vet ikke om jeg gidder. Jeg har egentlig sykt lyst til å dra dit. Jeg har lyst til å dra det på en torsdag, men det er en koskveld. Er det problemet sånn? Så jeg kommer hjem igjen da. Det er jo så revva kollektivtrafikk her jeg bor. Åja, her går det tog liksom hver time eller noe sånt. Ja, her også, men liksom... Når jeg skal hjem da, bare sånn, åh, fuck. Ja, men jeg blir kjørt da. Mora mi er så snill sånn at du kan kjøre meg dit. For jeg må kjenne så mange i Oslo. Ikke for skryte, men vi har 4 biler! Hæ? Det er sant. Hva? Eller 3 står i gården her, og 1 er ute og kjører. Var det noen sånne amerikanerbiler eller noe, eller? Nei, 2 Volvo, 1 Fiat og 1 Jeep. En Jeep, ja. Det er broren min sin. Ja. Det er ikke min. Ok, da begynner vi. Hvor i helsike er du enda nå? Hjertet 2 til høyre for deg. Jeg liker hvordan du spawner alltid i midten. Det er sånn, kanskje for det er premium? Jeg vet ikke. Det er sånn, jeg har alltid stått på en av de siden, mens plutselig tror du sånn, ha, langt der borte, liksom.
Skal vi se om jeg finner den andre premiumen. Han gjør legend. Fuck you, legend. I don't like it, you know. Neida. Jeg finner den ikke! Nei, men nå fikk jeg en kommentar på YouTube! Jeg kan ikke lese nå. Nei, klipper vi mellom her, eller hva gjør vi? Ja, vi klipper selvfølgelig. Ja, fint. Ta en bloopers på begynnelsen. Hei, morgen, god dag, folkens, mitt navn. Jeg kjører Ironside. Ok, jeg har ikke lyst til å gå opp i den der hekken der, fordi jeg kommer til å bli fucked med en gang du går opp i den der. Det er derfor jeg kjører rett til Ironside. Ja. Bare følger etter. Det er en som heter Place her. Fuck han. Han hermeter han. Å, herregud, det sprengte bakken. Er det noen som må tentere et eller annet? Løp, løp, løp. Jeg tror faktisk jeg får det! Jeg har ikke fått det sveide på 30.000 år. Det har gått så mange år i Østfold. Et år i Østfold er som en måned i et eller annet sted. Ja, men en tur gjennom Østfold for meg er at du skal til Svinesund og så tilbake igjen. Kom igjen. Opp, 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 opp. Hvis du kommer etter meg. Han er sverd. Jeg kommer til. Og du... Han, jeg ødela Vansa, så du kommer til å komme opp her i hvert fall. Jeg kommer til, og du... Hei! Hei! Jeg skal kjappe meg, Lev! Lev, jeg skal hente av Ironside! Jeg kan ikke løpe engang, vet du. Jeg skal hente av Ironside. Ah, nei, fuck. Æsj, jeg var akkurat for sent. En, to. Ja, nå kan du stalke meg litt. Se hva jeg finner her, da. TNT, sko... jeg trenger ikke en Iron hjem til. Bare place. Nei, det var feil! Sånn. Jeg skal følge deg. Hva faen? Wow, jeg trykket på navn. Jeg trykket der og var, så plutselig bare nei. Skal jeg plutselig spåne en random fyr? Er det noen flere kjester? Der var det en trøst. Trenger jeg sko? Nei, jeg trenger ikke sko. Jeg trenger den. Han! Jeg vil ha en rod! Jeg følger etter deg. Hallo! Skal du i den der? Det er en kølve nede. Bare hopp. Du vet du har fucked nå, eller mister? Mister fucked? Er det en ny navn hans? Ja. Jeg trengte... Rod, yes! Rod, yay! Den trenger jeg ikke. Hva mer er det jeg trenger? Jeg trenger bukse. Bukser? Nemo! Jeg får achievement! Jeg fikk Nemo i stavet, men fikk ikke spist han på den der. Hei, jeg fikk achievement. Jeg fikk ikke spist han i stavet. Nei, jeg spiser den med en gang jeg får ned. Så lenge jeg trenger å spise den. Jævlig, jeg håper så jævlig morder. Du er en morder. Nå kjører vi pariserhjulet. Jeg er slim i halsen. Herregud, du er helt sånn der... Herregud, liksom. Ja, herregud, Oslofolk, nei da. Ser en Bentley, liksom. Det her, mappet her, tror jeg kan absolutt alle tier 2 som finnes. Jeg har spilt det for mange ganger. Åh, shit, det var nesten oppe utenfor. Åh, jeg feilet. Du datt ned. Jeg feilet! Feilet. Da prøver jeg en til. Sånn som du bare faller langt nedover. Du, har jeg noe mindre... Sånn, den kan vi spise. Cookie! Cookie. I love you, cookie. Har jeg piler? Nei, det har jeg ikke. Sånn, ja. Flink. Hopper vi over her. Oi, der er det. Skal du ut og kjøre en tur? Åh, det var nesten. Hva var det? Og så opp her. Jeg vet ikke hvor du er engang, jeg mistet det. Toppen av Paris-hjulet. Oi, en Iron til. Ta bare og teleport opp, sier jeg, herregud. Er det her virkelig alt som var oppe? Det var en dårlig dag. Ja, jeg datt ned, jeg. Nei, men du skader det ikke. Og så gjør vi... Men det er sånn, jeg bare, ja, jeg skulle... Oi, har jeg datt deg ned igjen? Nei, spekker du meg nå? Ja. Skal jeg vise deg et lite tips her? Jeg må bare se på deg. Jeg ser ikke en dritt, for jeg er inne i hodet ditt. Jeg kommer ikke av hodet ditt, sånn takk for det. Ok. Ser du meg nå? Ja. Når du skal ned her, så bare hopper du ned sånn. Ja, jeg vil bare hoppe nå. Ja, du gjør det. Jeg suger på deg, Hive, ok? Jeg er ikke noe bedre jeg, har du sett videoene mine, eller? Ja. Det er så fantastisk. Nei. Sånn. Og så er det lille dilemmaet å komme seg videre nedover her. Det var ikke, det var bare... Skal vi se... YOLO! Åh! Nei, så falt jeg ned uansett! Ser bare faen ned bakgrunnen. Hallo! Sånn, og så ned her, og så ned her, og så ned her, og så ned her. Melon! Eat all the milk. Melon! Eat all milk. Melon! Melon.
Kan vi ikke dra til Mysen der da? Nei, det er ikke så langt herfra. Jeg bare rentet bilen der. Oi, der lagget jeg litt. Lagspike. Oi, lagspike, det er fucking enig. Hva skjer med FPS-en min da? For du bruker fraps! Nei, jeg bruker ikke fraps. Bruker du da Direct Story? Nei, OBS. Du bruker OBS, of course, it's lags. Is the fucked, okay? I need some pants, so I don't go naked. Har du blitt engelsk kommentere det her? Hello, hello people. Jeg snakker alltid noe engelsk i videoene mine. Bestemmer, replikker og sånt. Oi, du bare falt ned der. Det. Jeg håper du visste om den der. Nei. Jo, nei, jeg vet om den. Jeg vet om alt i din verden. Sitt med overvåkere kamera. Jeg satt opp eneste hjørne. Ja, bukser! Det var en fin bakslag. Nei! Du kunne sagt det lenge! Ja, men... Ok, da. Vi kjører en game til! Ja, men... Ok, da. 54. Hva er det helvete vi må ut, da? Slash hub. Ja, men det funket ikke. Jeg må gå inn og ut, ja. Det går også. Sånn! Fortsatt 54. Nå er det liksom bingo. Nummer 54. Det er noen som sa aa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 
Jeg skal joine 54. Jeg venter fortsatt. Hvor i helvete er du henne? Du er for sent ute. Faen. Fant du henne ikke engang? Finn en du da. Ok. 77, klarer du å finne den? Vent. Du... Skal jeg klikke av deg sånn? Jeg er sånn... Jeg må ut og inn og plugge det etterpå. Skal vi se. Jeg er ikke veldig ferdig ut, men... Hva sa du, 57? 75. Ja, 75, ja. Eller jeg sa 75 nå, men jeg sa 77 først. Det er så restarting, ja. Da venter vi. Bra, du fant den. Give that man a cookie. Give him a trophy. Give that... Aldri hørt før. Give him a trophy. In his ass. Det blir vondt. Det var en gang fordi jeg og min venn snakket med sånn fyr fra Nederland, sånn brittisk sang. Så var det sånn der, you want a couple of tea in your ass, eller et eller annet sånt hver gang. You want a couple of ass in your ass. Første gang jeg snakket engelsk, så kunne jeg ikke engelsk, så jeg bare sitter her, jeg svarer ikke liksom ikke noe. Ok, jeg venter. Å herregud, da var du. Ai. Jotusen. Ai, fna. Jeg skal stå inn i hodet ditt. Ai, du... Jotusen, inn... Jeg bare går vekk herfra. Jeg skal stå på tre her. Du feilet. Jeg vet. Jeg er ikke flink. Jeg skal vise deg tre du faktisk kan gå oppå her. Ok. Kom her. Vis meg. Kom! Vis meg de fantastiske evner. Det er tre her. Ja, jeg ser jo det, da. Ja, det kan være legit. Faen jeg, kom igjen. Jeg helst ikke. Det går ikke an! Jo, det går! Nei, du... Noob, nei da. 9 sekunder. Ja, jeg klarte det! Team, I'm recording. Hell no, I'm recording. I'm recording. I'm recording. Fuck, you're recording. Fadra! Jeg går bak, ja, hvis det er noe. Recording. I'm recording, I'm a Norwegian commentator with my friend, ja. Where is you? Where is you, shit? Nei, seriøst, hvor er du? Der, ja. Friend Ad Jotersen. You received. How the hell, hvordan er det jeg godtar den? Friend accept. Også navnet mitt da. Ja, fuck, jeg kan ikke gjøre noe, for da begynner vi. Du er vel ikke så trengt å skrive det, eller? Jo. Friend accept. Bare for place. Ja. Og vi er tilbake! Nei, vi er ikke tilbake. Jo. Nei, vi er ikke tilbake, ok? Fordi, var vi egentlig borte?
Ja, vi har Morten og Smorre. Nei, jeg sa ikke. Jeg fikk sverd! Jeg bare står opp og stalker deg. Har ikke gått ned en gang. Jeg drepte henne. Ja. Jeg fikk sko buks. Det er en som heter Håkon her. Du kan komme ned nå. Nei, jeg tør ikke. Åh, der er du! Nå kan du komme ned. Hei. Hei. Sikkert ikke en dritt igjen her. Det kan hende. Tviler. Det hender det, er det en chest eller to som er uten ting? Nei, ikke to, men en. Ok. Yeah. Are you ready to win this fight? Yes. Because now we must keep us together. Vi som er store team. Wow, hva var det? Åh, oh, det er den chesten jeg ødela her inne i sted. Ah, hørte du sånn. Vent, ligger du under chesten? Nei, faen. Vær så god. Vær så god. Gi meg buksene. Hei, jeg har en gave til deg. Hva er det for noe? Du er så snill. Du kan få den nå. Og så går vi ned. Er det sånn? Oi. Hvor er det, vet du? Åja, vi går her, ja. We're going here, you know. Yes. Yes, yes. Der, kom inn. Du har ikke gjort så mye parkour, nei? Nei, jeg har ikke det. Piler! Piler. Her, går det an å komme ut her? Her kan vi gå ut. Hei, hei, hei! Hadde! Ev? Det er feil, det er ærskelig. Nå har du et lite problem, da. Nei da, jeg kan gå her. Jeg kan slå... Oi, nå hopper jeg. Der er en fyr der, der er en fyr der. Nei, vi wrecker den, vi wrecker den. I came in like a wrecking ball. Wrecking ball? Oi, daven! Åh, oh, fuck. Fuck you! Wow. Vi kan nå bekrefte, vi er like dårlige, Eske. Ja, men... Ok, da. Hvem kjører outro? Outro? Skal vi ha outro? Ok. Vent da, join dere, kom. What the fuck, det er fin norsk vi er igjen. Det er hver gang kommer en sånn, åh, hei, det er norsk. Nei, men hvor i helm... Ja, det kan jeg ikke se vel, det er fantastisk. Fordi nå har vi rekordet i 17 minutter, sånn. Ja, det har jeg. Ok, jeg starter det. Ok. For dere som... Fra med nå! For dere som ser fra min side, så gå og sjekk ut Jordosen. Det er link i beskrivelsen. Og dere som ser på Hannes, kan sjekke ut meg. Jeg er sikkert i beskrivelsen, ja. Jeg kan ikke si det at du skulle sjekke ut han. Så jeg ligger sikkert i beskrivelsen, ja, kanskje. Ja, så gjerne en tolle på begge to, og... En tå? Nei da. Jeg skal ikke hermet til tøys. Ikke hermet til tøys, ok? Du bare holder deg, altså, det er en tå. Han sier to tommler og en tå. Jeg sa en tommel og en tå. Legg en like, kommenter og abonner, så ses vi snart i en ny video.